Alle, vi skal opp første! Vi får opp første!
Ned igjen, opp og rundt andre her, ned igjen, og så skal vi vekst der. Det er siste vi gjør. Kom igjen. Nå er vi opp til første, ned igjen, opp til andre her, ned igjen. Er vi klare? Klar? Ready? Go! Yes! Yeah, no!